Hei, folkens! Rubik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er vi endelig tilbake med mer Clash Royale. Og jeg ser en utrolig morsom og spennende ting. Det er noe som har dukket opp, noe som heter 2v2. Jeg vet ikke hva det er. Dere vet helt sikkert hva det er, men det jeg vet er at vi skal teste det. Men først så er vi nødt til å ta og se om vi har fått noe kult i disse kistene. Vi ser, vi åpner opp en sølvkiste med 31 gull, 5 skjeletter, en ildkule, da kan vi oppgradere den, det er jo sjeldent jeg bruker en ildkule da. 114 gull, enda en ildkule. Ja! Vi har endelig fått villsvinrytter! Hæ? Oh my god! What? En legendary? Vi fikk serva en legendary! Oh my god! Hva skjer? Det er den sykeste kista jeg har fått ever! Wow! Wow! Det går nok ikke an å toppe! What? Oi, oi, oi! Vi skal lage et nytt dekk, skjønner det. Jeg skjønner det, jeg skjønner det. Vi skal i hvert fall ha en lavahund. Vi trenger en lavahund. Hva er en lavahund egentlig gjør? Ok, så lavahunden er et majestetisk flygende beist som angriper bygninger. Lavavalpene er mindre majestetiske sinte beber som angriper alt. Der tenker jeg vi er good. Skal vi bare teste en helt vanlig kamp med det dekket der først? Så får vi bare se hvordan det går, fordi jeg vet ikke hva som møter oss nå. Jeg aner ikke hva som kommer til å møte oss nå. Ok, hvordan skal jeg spille med det her egentlig? Hva slags kontringer er det vi har? Hva kan vi gjøre? Altså, jeg føler ikke det er så veldig mye artige greier vi egentlig kan gjøre. Men jeg skal gi det et godt forsøk. Nice, vi får ned den valkyrien der. Lavahund, go! Jeg burde satt lavahunden mye høyere opp. Der kommer du med en sånn heks. Da går jeg på en musketer. Og lavahunden gjør jobb! Den jobber, og den spiser seg gjennom. Vi kjører på med lakeier der. Fy søren. Fy søren. Nei, ikke drep mine søte små. Wow, den her jobber, ass. Den her jobber så sinnssykt. Se på den her, da! Se på den her, da! Er det mulig? What? Hva er det her? Hva er det? Er det mulig? Wow! Wow! Han ble jo knust! Han ble jo knust! Åh, jeg så han var fra Egypt. Så jeg sier shukran, som betyr takk. Jeg tror det er arabisk. Shukran, jeg vet ikke. Jeg håper jeg sier det riktig. Jeg har vært ganske mye i Egypt før med familien på ferie. Jeg har vært en god del i Sharm el-Sheikh og Hurghada. Fantastiske plasser. Ok, vi har fått en gratis kiste til. Vi åpner den nå, bare for å se hva som skjer. Ja! Hva skjer med ting i dag da? Hva skjer med ting i dag? Fysøren musketeren vår er enda sterkere. Ok, er det på tide med en 2v2? Jeg tror det. Jeg tror det. Vi tar en hurtig kamp for å se hva som skjer. Og der fikk vi en kamp. Ok, så vi får se. How does this work? Oi, for en dekk han har. Ok. Vi ser her. Ok. Dette er jo superintens da. Dette er jo helt latterlig intenst. Hva er greia med et så intenst game? Nå kommer vi ganske tett på der da. Det er nice. Skal vi se.
Nå leder vi faktisk. Det er jo faktisk helt vilt at vi leder. Jeg setter ut lakeier der for å få vekk den. Ok, ok, nice. Åh, du får ikke lov til å angripe sånn, da. Skal vi se her. Jeg har lyst til å bruke lavahunden min, ass. Jeg har så sinnssykt lyst til å bruke lavahunden min. Vi er nødt til å få ut det der, altså. Det her kan vi ikke ha nå. Så en hogrider også. Altså, du kommer til å gjøre skade, da. Men det spiller egentlig ingen rolle, fordi vi kan ta ut den der kjempeenkelt. Sånn. Ok. Hva er neste steg nå? Ok, du setter ut den. Da kjører jeg på... Skal vi se. Ok, jeg er nødt til å bare få ut det der. This ain't gonna work. This ain't gonna work. Ok, sånn. Good. Fyrer ut en kjempe. Nei. Ok. Nå er det mye greier ute, ass. Ok, jeg har lyst til å bruke lavahunden min. Jeg har så lyst til å bruke lavahunden min. Jeg har utrolig lyst til å bruke den. Lavahunden kommer der. Altså, vi kommer ikke til å få de tårna der, men fy søren. Vi vant første game! Altså, vi har vunnet alle games hittil, så... I feel good! I feel good! Ok, vi kjører på med mere 2v2. Siden det var faktisk ganske gøy. Jeg synes det var megagøy, men nå hadde jeg en kompis med ganske bra dekk. Nå får vi se. Jeg spiller i Kong-arena, en eller annen rar grunn. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg gjør det. Ok, uansett, la oss pushe på. Lavahunden. La oss pushe på. La oss pushe på. La oss pushe, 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 pushe. Ok. Da får vi vekk det der, da. Ok, så du bruker masse greier på det der. Det er helt greit at du gjør det. Fordi de der kommer til å spise dere opp. Sånn. Ok. Det var kanskje litt dumt. Det var kanskje litt grann dumt, ja. Skal vi se. Fy søren, ass! Å nei. Ok. Vi får i hvert fall det tårnet der oppe også, da. Bare sånn. Vi får faktisk det. Så vi er ikke helt borte og suser, selv om han gjør skade på vårt hoved, eller kongetårn nå. Han gjør det. Men sånn er det. Ok. Hvorfor la du ut det der? Det skjønner jeg ikke helt. Det gjorde jo ikke så all verden, liksom. Hva skal jeg kjøre på med? Der bommer jeg med pilene mine, til og med. Den ryker med én gang, vet du. Det er ikke noe gøy. Skal vi se. Vi får i hvert fall gjort litt skade nå. Vi har gjort en god del skade, egentlig. Nå har vi bare 1000 liv på det ene greia vår. Det liker jeg ikke i det hele tatt. Skal vi se her, hva kan vi backe opp med nå, musketer? Vi må få ut noe skade her, altså. Lakeier. Ikke bruk poison. Ok, du bruker poison.
klarer det ikke. Du klarer det ikke. Nei, han klarte det! Oh my god! GG! Ok, første etappe. Det er egentlig helt greit, ok. Spillkamp, hurtigkamp, let's go! Sykt digg at vi får kamper så fort som det her. Hva skal vi gjøre nå? Hva skal vi gjøre nå? Jeg setter ut litt grann tropper. Sånn. Da er det bare å gå. Oi, det setter ut en megapekka der også. Skal vi se, hva kan jeg gjøre for å ta ut i dag? Jeg har egentlig ikke noe bra kontering til det der, ass. Men jeg har lyst til å hjelpe deg litt. Jeg setter ut lakeier der da, bare for å få ut den pekkaen. Så setter vi ut den musketeren, så den kan gjøre egentlig en ganske god jobb der nede. Nå kan jeg egentlig bare spare litt, så nå kommer jeg til å miste den musketeren. Du mister jo dragen. Har du noe til å kontre det der med, eller? Men jeg har egentlig ikke det. Sånn. Der. Det er sånn jeg kan kontre det der, egentlig. Og så setter jeg en kjempe der. Nei! Nei! Ja, men da kommer i hvert fall kjempen, da. Da kommer i hvert fall kjempen. Den blir jo slaktet nå, men du får i hvert fall ett slag. To slag, nice. Så backer jeg din wizard med min sånn. Du kommer ut med en giant pekka. Ok, da pusher vi her. Da pusher vi her. Skal jeg vente til lavahund? Skal jeg vente med lavahund? Lava hund. Og jeg kunne satt den mye høyere opp. Bueskyttere. Spydfolk. Spydfolk. Det var nytt navn! Det var nytt navn, altså! Å, du skal slite bra for å stoppe oss nå, ass! Yeah! Yeah! Det går så fint, dette! Det går så fint! Det går så fint! Så da har vi tre seire, et tap, og la oss åpne kronerskista! Skal vi se hva vi får? Juveler! Åh, speednisse-oppgradering! Nice! Lakai Horde! Har vi Lakai Horde? Hva koster egentlig en Lakai Horde? Du er fem? Det er dyrt, da. Det jeg ser at vi mangler, det er veldig mange som kjører på med mange sånne der småtropper. Så det jeg tenker er at vi bytter ut de nissene med den, og så prøver vi en ny kamp for å se om det er litt bedre. Jeg er jo veldig glad i hun snurredama. Hun er jo sinnssykt effektiv. Nå er vi nede i arena 1. Hvorfor er vi det? Jeg skjønner ikke det greiene her. Er det noen som vær så snill kan ta og kommentere hva er det som skjer når vi plutselig er nede i arena 1? Ok, så det er sånn det skjer, det er sånn det starter, det er helt greit, det er helt greit. Ok. Ja, så da kan vi bare vente til den blir slakta. Da kan jeg sette ut en slik en. Du blir jo superslakta nå. Bra, og så setter jeg ut min lavahund! Min lavahund er på vei til deg! Spidnisser. Ah, de blir slaktet. Men ok. Vi får i hvert fall gjort en god del skade der oppe nå. Det er alltid spennende. Du blir jo most. Vi får tåle på høyre side. Vi får gjort en god del skade på venstre side. Så jeg er egentlig ganske fornøyd med det angrepet. Og vi er nesten fulle på eliksir igjen. Så let's go. Let's go. Let's go! Sånn, ja. Kjempebra. Så kan du tanke den.
Og så må vi få ut et eller annet på det der, da. Men det her funker jo ikke. This ain't working, you know? It ain't working. Ok. Piler. Bare få vekk de. Sånn. Da er jeg klar for neste push, jeg. Måker oss gjennom der. 60 sekunder. Setter ut en muskete for å få ut Valkyrien. Boom, boom, boom. Fryser du meg også, da? Kommer lakeiene mine og spiser deg. Valkyrie. Kom igjen da, nå kjører vi et siste push her. Får ut den greiene du driver og mater oss med nå. Får ut en kjempe også, bare sånn at vi får backa opp litt her. Og bueskyttere. Får det vekk. Og spydnisser. Nå er det vel nesten så vi bare kan gjøre sånn. Yeah! Vi vant da! Vi vant da! Nice. Det er sykt nice. Ok. Let's go! Let's go! Det som er dumt er at man ikke får noen pokaler. Det er litt dumt. Men det er utrolig gøy. Vi tar en siste kamp nå, så får vi se hvordan det går. Nå har vi jo vært veldig, veldig heldige. Jeg tror vi har 4 seier og 1 tap, så... This feels good. It feels good. Ok. Hva gjør vi her da? Ok. Få ut kjempen din. Skal jeg få ut noen spennende greier her også? Skal jeg få ut lavahunden min etter kjempen din? Ok, nå begynner du å pushe på med ting. Skal vi se her. Ok, jeg tror ikke vi får gjort så veldig mye, men vi får gjort noe da. Det gjør vi. Sånn, og så bare slakter det resten, eller? Følte ikke det gikk så bra, altså. Følte ikke det gikk så veldig bra, jeg, altså. Jeg følte vi ble ganske eidige der, altså, ja. Ja, vi ble nok det, ja. Har vi tatt de? Nei, det gjorde vi ikke. Musketeren min går jo i sin egen grav akkurat nå. Noe som er helt ok. Den pekken, den burde vi få ut. Den pekken burde vi få ut, ja. Sånn. Spiste oss gjennom det. Det er egentlig helt greit. Nå vil jo da den dø. Nei, overlevde akkurat. Det er digg å se. Hva skal vi gjøre nå, da? Hva skal vi gjøre nå, da? Hva er planen din? Har du noen plan? Medspilleren din forlot kampen! Kødder du med meg? Du tuller nå. Jeg håper du virkelig tuller. Jeg håper virkelig at du tuller. Han liva gamet! Han liva gamet, han tullingen. Fy søren, det her er så lite rettferdig at vi skal ende spillet så dårlig. Med at han liver! Nei, vet du hva? Har du sett på makan? Har du sett på makan? Jeg er for dårlig. Jeg er for dårlig. Uansett, det var utrolig gøy å få testet ut denne 2v2-funksjonen til Clash Royale. Jeg vet det har vært utrolig lenge siden det forrige Clash Royale-videoet, men nå er vi back on track, folkens. Jeg håper dere liker det. Og hvis dere liker det, så sett gjerne igjen en tommel opp, sånn at jeg vet det. Abonner hvis du har gjort det. Del gjerne videoen til alle de du kjenner, også de du ikke kjenner. Og sjekk ut sosiale medier under her. En video der. En video her. Dere også kan ta og sjekke ut. Og så ses vi igjen i morgen. Og stay awesome for det er dere. Og ha det bra.